Hallo folkens, dette er min første vlogg. I dag skal jeg prøve med nye GoPro-kamera. Så får vi se da, hvordan det fungerer. Det blir bra, tenker jeg. Nei, i dag tenkte jeg skulle gjøre det forskjellig. Kanskje se om vi filmer litt, kanskje. Kjøpe nye løvblåser den dagen. Husk hva den er 525 IB. Så får jeg lage en film med denne da, som har noen andre greiene her. Så lager jeg en ny logo her da. Hva synes dere? Har ikke hørt sett det? Men først, må jeg ha en kaffekopp. Litt om meg, 28 år. Driver firma som heter Berntsen Hogstad Hageservice. Jeg driver med trefelling, stubbefresing, flisøking, hagarbeid, gartneservice. Ja. Lite firma, men blir stadig større. Og jeg er veldig opptatt av musikk. Oh. Dream Theater, jeg driver med tattis. Svær. Det er musikken sin altså, og så Wasp. Og så for noen dag da. Film med løvblåser. Og så får jeg støvsuge. Åh, det er ikke morsomt, men det må gjøres det også. Er vi her en katta? Flame heter du. Og så er det marsvin som heter Cartman. Det er han. Men først må jeg drikke kaffe min. Alt jeg filmer i dag, det er kun nye GoPro-kamera mitt, GoPro Hero 8. Det er litt uvant, på grunn av at jeg hadde DJI Osmo Action-kamera før. Men sluttet fungerer ikke, det er bare tull. Begynte med at den blinket litt. Jeg klarer ikke å forklare hvordan det var med. Og da, ja, helt uvant, for den hadde skjerm foran, så jeg så ikke se meg selv. Så jeg vet ikke om jeg er i bildet noe ting nå, men at det går nok helst bra, tenker jeg. Nei, vi kommer kun til å bruke dette kameraet i dag, så får vi se litt for å teste det ut litt, og se hvordan kvaliteten er. Det virker som det. Nå er jeg klar. Så får vi se da. Nå blir det film, ta det. Blir det, jeg tar denne greier. Kan jeg bruke her en Canon. Nå skal vi ut da, og filme litt. Men først, før jeg går ut til filmer, må jeg skifte. Kan ikke gå slikt her ute, det ser ut som boms. Sånn, da har jeg skiftet. Så da er det bare å gå ut da, i kulda og filme litt. Jeg løper også. Jeg får se. Da bare går vi ut. Sånn, da er det filmet. Da bare kan si noe til varmen. Neste på timeplanen min er denne. Åh, shit, man må gjøre, altså. Sånn, da var det gjort. Da får jeg begynne å redigere litt. Da blir det neste rom.
Ja, det her er redigeringen skjer. Sånn, da er det siste delen igjen. Det er å redigere videoen. Neste video, som ikke er noe med firma å gjøre. Så neste vlogg, eller hva man kaller det for noe. Så håper jeg ikke å få med en dronepilot. Det er planen i hvert fall. Så det krysser fingre på. Det hadde vært tøft.